denne videoen vil jeg snakke om det paradokset. I det minste er det et paradoks for meg at mens kritikk eller mobbing av jøder i dagens Norge fordømmes på det kraftigste, er det tilsynelatende fritt frem for å mobbe russere. Og jeg vil også spørre, hvem er det som i dag trenger vårt vern og vår solidaritet? Er det jødene, eller er det russerne? Utgangspunktet for videoen er en artikkel som ble publisert i VG 27. januar 2024. Den har titlen «Frykt i Norge. Tør ikke fortelle at de er jøder». Denne artikkelen er basert på et intervju med to norske jøder. Og jeg skal bare kort oppsummere hva som sies i artikkelen. Altså, det sies at jøder tør ikke å fortelle at de er jøder. Jøder, altså norske jøder, tør ikke å delta i den offentlige debatten, og de frykter at de kan bli utsatt for vold. Videre står det at partiene på venstresiden svikter jødene, og det står at norske jøder i dag er usikre på om det i hele tatt er mulig å leve et jødisk liv i Norge. Og det sies også at massemedia er partiske og anti-israelske. Videre står det i artiklen at norske jøder skal ha mottatt trusler. Og vi får høre at en av de to jødene som intervjues i artiklen selv skal ha mottatt en trussel. Altså, vedkommende skal ha mottatt en SMS-melding der det står «din», og så kommer det et rimelig grovt ord som jeg ikke skal gjenta her, pluss en opplysning om at vi vet hvor du og kjæresten din bor. Og altså, denne SMS-en, denne trusselen, er nå politianmeldt. Så det er hva som står i artikkelen. Og altså, det er klart at VG, i likhet med absolutt alle andre massemedier, erklærer at dette er totalt uakseptabelt. Altså, norske jøder skal føle seg trygge, og de skal kunne si hva de vil, fullstendig uavhengig av hva Israel måtte foreta seg, for eksempel i Gaza i dag. La oss nå se på noen av utsagnene i artikkelen, og sammenligne da med russernes situasjon. Vi får høre at jøder tør ikke fortelle at de er jøder, de tør ikke å delta i samfunnsdebatten, og de frykter for å bli utsatt for vold. Altså, det må vi jo kunne si at det gjelder faktisk for russere bosatt i Norge også. Altså, jeg har selv mottatt ganske mange henvendelser fra russere bosatt i Norge og deres familiemedlemmer. Særlig etter igangsettingen av den russiske militære operasjonen i Ukraina i februar 2022. Altså, folk har fortalt meg at de føler seg mobbet, og særlig opplever de at barna deres har blitt mobbet, og de skriver at de mener at dette skjer etter rett og slett oppmuntring fra norske politikere, det skjer av lærere, det skjer på skolen.
Altså, jeg vet ikke hvor mange slike henvendelser jeg har mottatt. Jeg vil kanskje si en mellom 7, 8, 10 stykker der omkring. Men altså, det som liksom var typisk var at folk sa at liksom, vi har det ikke bra, vi blir mobbet, men vi tør ikke å gå offentlig ut mot det og si noe mot det. For da blir det verre. Kan ikke du gjøre noe? Kan ikke du kommentere det? Altså, da var jeg allerede litt kjent i russiske miljøer, som pro-russisk. Så derfor fikk jeg vel disse henvendelsene. Altså, direkte vold var det vel ikke, som jeg fikk høre om. Eller i hvert fall ikke mot voksne. Altså, det nærmeste var en del liksom, historier jeg fikk høre om barn som var blitt dyttet over ende på skoleveien og slike ting. Men altså, når vi snakker om russernes situasjonen til russere bosatt i Norge, så må vi jo da realitere det til det faktum at i det minste siden igangsettingen av den russiske militære operasjonen i Ukraina i februar 2022 pågår en regelrett demoniseringskampanje av Russland og russere. Altså, russisk litteratur, russisk musikk, det boykottet jo i hele den vestlige verden. Det har kommet meldinger om at russere har blitt nektet adgang til, altså russiske turister har blitt nektet adgang til norske overnattingssteder. Dette har blitt politianmeldt, men altså anmeldelsen har blitt henlagt med den begrunnelse at det er en politisk protest, og altså, det er strid med alle lover om diskriminering og så videre, men altså, dette betraktes som en politisk protest og henlegges. Altså, det har gått så langt at man til og med fikk en situasjon der en liksom, mann først ble ilagt et forelegg for å spytte på døren eller calling-anlegg eller noe sånt til den russiske ambassaden i Oslo. Men han ble frifunnet fra dette forelegget fordi liksom, retten da kom til, eller politiet kom til at dette hadde vært en politisk protest, dette også. Og dette hysteriet går jo så langt at det liksom av og til får det jo komiske eller groteske utslag. Altså det villeste jeg har hørt om er at selv altså, russiske katter har blitt boykottet på katteutstillinger. Altså i begrunnelse er vel kanskje at det finnes en egen katterase. Den heter Russian Blue, og man er da kanskje redd for at de russiske kattene skal vinne alle premiene. Men altså, dette er jo et hysteri, og det må være vondt å oppleve dette for russere bosatt i Norge, og deres barn og øvrige familiemedlemmer. Og altså, du har ikke vært i nærheten av å ha den type liksom anti-jødisk eller anti-israelsk hetskampanje. Altså, forsøk på å boykotte produkter fra den israelsk okkuperte Vestbredden, altså et område Israel holder okkupert i strid med folkeretten, i strid med FN-vedtak. Altså, selv dette fordømmes jo som antisemitisme, altså selv den type forsøk på boykott. Men noen sånn hetskampanje mot jøder i Israel, altså det er ikke, du finner jo ikke noe sånt i Norge, eller knapt heller i noe annet vestlig land. For å vende tilbake til VG-artiklen, altså det står at partiene på venstresiden svikter jødene. Men altså, alle partiene svikter jo russerne. Altså, absolutt alle partiene på Stortinget deltar i altså, antirussisk hets. De alle for å sende våpen til dette Kiev-regimet.
Videre så står det at en del jøder, altså norske jøder, er usikre på om det er mulig å leve et jødisk liv i Norge. Men altså, jeg har selv blitt kontaktet av russere, altså hvor mange det er, kanskje en 2-3 familier, som sier at de rett og slett vurderer å flytte tilbake til Russland, fordi de opplever situasjonen i Norge som uholdbar, særlig fordi barna deres mobbes. Så altså, videre får vi VG-artiklene høre at norske massemedier er partiske og anti-israelske. Men altså, norske massemedier er jo ikke bare anti-russiske. De demoniserer jo Russland og russere. Altså, til tider går dette så langt at det minner om den anti-russiske eller anti-sovjetiske propagandaen det tyskinnsatte NS-regimet sto for under 2. verdenskrig. Altså, russere fremstilles jo til tider rett og slett som ikke-mennesker. Du har perverse reportasjer, særlig VG og Dagbladet, om liksom, ja, intervju med ukrainske skarpskyttere som forteller om gleden ved å skyte russere. Du har liksom sånne videosnutter, her blir russerne bombet, hurra og så videre. Altså, dette er rett og slett perverst, altså sykelig. Du lurer jo på om en del av journalistene som laver dette, om de er mentalt tilregnelige. Men altså, igjen, altså, det er fullstendig utelukket at jøder eller israelere skulle kunne bli fremstilt liksom, på noen som helst måte i nærheten av dette. Altså, det ville vært fullstendig umulig. Altså, det ville jo bli opprop om fascisme og jeg vet ikke hva, antisemittisme og så videre. Så kommer vi til det som for meg er et viktig poeng. Det er at russere bosatt i Norge får krav om at de må fordømme Putin og Russland. De må erklære at Russland har skylden for krigen i Ukraina. Liksom det må de gjøre for at ikke de selv eller barna deres skal bli mobbet. I det minste må de ikke på noen måte forsvare Russland, russer eller russiske oppfatningen av krigen i Ukraina, så da liksom, er det jo der i realiteten fritt frem for å mobbe dem. Og du har jo ikke på noe, altså du har ikke noe tilsvarende krav om at norske jøder må ta avstand fra Israel og sionismen, altså forestillingen om at Palestina tilhører jødene, altså det er ikke noe krav om at de må ta avstand fra det, eller at de må ta avstand fra altså, realiteten, altså Israels folkemord og forsøk på etnisk rensning av palestinerne i Gaza, og også på Vestbredden i dag. Altså, det er ingen krav om at liksom, norske jøder, eller for den sagt Israel-sympatisører, på noen måte må liksom legge bånd på hva de sier for ikke å bli mobbet. Altså, de skal kunne si hva de vil, forsvare Israel i tykt og tynt, selv når landet, slik det beviselig gjør, bedriver folkemord, uten å bli utsatt for noen altså, hard kritikk, enn si mobbing. Men altså, Holocaust, altså Hitler-Tysklands folkemord, massedrap på jødene, altså det brukes jo i dag på en rent instrumentell måte for å forsvare Israels folkemord på palestinerne. Altså det skjer fra FNs sikkerhetsråd, der den israelske utsendingen sitter med en gul davidsstjerne på brystet, til jøder i Norge og andre land, som sier at det er vondt og vanskelig når det er bilder av bombede palestinske barn på TV. Men altså, igjen, det er ingen krav om at jøder eller Israel-sympatisører
må ta avstand fra noe som helst av det Israel gjør, selv ikke folkemord, for ikke å bli mobbet. Mens russerne må liksom stå skolerett og ta avstand fra Putin, Russland, hjemlandet sitt. De må erklære at Russland har skyld i krigen. Så her er det virkelig en forskjell. Så for å si noen ord om dette med trusler. Altså, jeg vet selv at russere har blitt truet i Norge. Altså, folk har skrevet til meg, eller ringt til meg og fortalt om det. Men altså, de vil ikke at liksom, dette skal komme ut. De sier at da blir det enda verre. Altså, jeg har sagt til dem at dette må dere politianmelde. Men de kvier seg. De sier at da blir det kanskje verre. Så derfor må jeg ta utgangspunkt da, i to av mine egne historier. Altså, det er på ingen måte særlig grove historier, men like fullt. Jeg synes det er på sin plass å nevne dem. Altså, det første var en SMS jeg mottok etter å ha deltatt i en prorussisk demonstrasjon ved Stortinget våren 2022. Altså, innholdet i denne SMS-en var omtrent som følgende: vi vet hvor du, eller jeg vet hvor du bor, nå skal jeg liksom komme og banke deg. Altså, vanligvis, eller mitt prinsipielle syn er at liksom, stikker du deg frem, deltar du i samfunnsdebatten, så må du tåle en god del. Og jeg liksom synes ikke man uten videre skal løpe til politiet, så liksom, jeg er blitt skjelt ut som Putin-venn, KGB-agent, kommunist og sånne ting, og greit nok mottatt sms'er og sånne ting om det, men og da, det er greit nok. Men altså, denne gangen så var det en modig russisk jente som hadde deltatt i denne demonstrasjonen, holdt appell, og hun hadde jo virkelig fått grove trusler og slibrige meldinger og sånt. Og hun hadde politianmeldt, og da liksom syntes jeg at right, da melder jeg det jeg også, liksom på en måte i solidaritet, eller i håp om at politiet skal gjøre noe. Men altså, dette ble jo henlagt, og jeg tror også anmeldelsene, da var det flere saker, den jenta kom med, ble også henlagt. Enda, altså, dette går på liksom kjernepunktet demokratiet, at du skal liksom kunne holde politiske appeller, delta i demonstrasjoner uten å bli truet. Det er det liksom, politikerne sier, at vi trenger lover mot sånne hatkriminalitet, nettopp særlig for å liksom verne politiske ytringer, demokratiet. Men altså, det gjelder jo åpenbart ikke for folk som forsvarer Russland. Så var det en annen trussel. Altså, det var knyttet til at jeg og en gruppe uavhengige norske journalister sommeren 2023 dro til Donbass og Krim. Altså, før jeg la ut på den turen, så la jeg ut en melding på Facebook om dette. Og det ble snappet opp og kommentert og så videre, og jeg ble, liksom, da jeg kom hjem, tipset om at det var en fyr som hadde lagt igjen en kommentar, jeg tror det på sin egen hjemmeside, eller hjemmesiden til en kamerat, eller et eller annet sånt. Der det sto omtrent som følgende: altså, jeg har kontakter i Ukraina, det er ikke sikkert at de kommer hjem. Så det var rett og slett en drapstrussel da. Altså, jeg vet jo ikke hvor seriøst det var, men altså, det var jo faktisk en drapstrussel. Og jeg mente jo, altså, det mener jeg prinsipielt, at drapstrusler bør du politianmelde. Så jeg politianmeldte den, men altså, den ble veldig hurtig bare henlagt, med den begrunnelse at politiet hadde ikke ressurser til å etterforske dette. Men altså, igjen, altså, vi får jo høre at liksom, man trenger liksom love mot hatkriminalitet, særlig for å beskytte journalister og samfunnsdebatten. Men altså, dette tilfellet var det faktisk vi, altså, her iblant undertegnet, som fikk denne drapstrusselen, da, som faktisk var journalistene. Altså, vi gjorde jo den journalistiske jobben ved for eksempel
å dokumentere terrorbombingen av Donetsk, Donbass, som norske massemedier nekter å gjøre. Men altså, like fullt så ble jo dette henlagt. Man kan jo også tenke at liksom, hva om det var noe i det da? At vedkommende hadde kontakter i Ukraina. Så du har jo høyere ekstreme fascistiske miljøer, voldelige miljøer som høyere sektor. De kan ha, eller statistisk sett, når vi mottar 10.000 av ukrainske flyktninger, så er det sannsynlig at de har altså, rett og slett kontakter i Norge, at den liksom finnes potensielt voldelige høyere ekstremister blant liksom, de 10.000 av flyktninger vi har mottatt. Så liksom, og i landsperspektiv så mener jeg faktisk at norske myndigheter burde ha sett på en liksom, påstand når en person sier at de er kontakter i Ukraina liksom, som eventuelt kan drepe folk. Men altså, det ville ikke norske myndigheter. Så saken ble henlagt. Men altså, det er utenkelig at liksom, noen altså, form for hatefulle eller til og med bare negative liksom, ytringer mot jøder, norske jøder, altså selv det rene tøv, altså sånn fyllerør, skulle noen liksom, sende en liksom negativ melding til en liksom, norsk jøde bare i fylla, altså det er bare vås, så ville dette bli etterforsket, og det ville resultere i tiltale for hatkriminalitet. Altså, jeg tror ikke en eneste liksom, anmeldelse fra noen liksom, norsk jøde eller jøde med anklager om hatkriminalitet har blitt henlagt av politiet. Altså, det tør de rett og slett ikke, for ikke selv å bli anklaget for antisemitisme. Videre er det jo slik at skal man sammenligne jødenes og russernes situasjon, må man dessuten nevne at for det første at vi har et holocaust-senter i Norge, altså et statsfinansiert senter med flere medarbeidere, som primært liksom skal informere om folkemordet på jødene under 2. verdenskrig. Vi har den såkalte Holocaust-dagen, 27. januar. Vi har altså bussreiser til, altså for skolebarn da, til utryddelsesleirer i Polen og andre steder. Altså, liksom, jødeutryddelsen, altså, det er liksom noe av kjerneinnholdene. Det er i hvert fall mitt inntrykk i norsk skole, og jeg er selv undervist som lærer. Altså, jeg har inntrykk at det er liksom tre ting liksom, norske skolebarn tross alt kjenner til når de begynner på videregående skolen, altså hva de husker fra grunnskolen. Det er oppløsningen av den norsk-svenske unionen i 1905. Det er det tyske angrepet på Norge under 2. verdenskrig, og da er utryddelsen av de norske jødene. Så liksom, altså, jødeutryddelsen, altså, det er liksom et kjerneinnhold i skolens pensum. Men altså, du har ikke på noen måte det samme i forhold til Russland og russere. Altså, det er et faktum, et historisk faktum, at det var Sovjetunionen, sovjetfolket, folken i Sovjetunionen, som reddet Europa, heriblant Norge, fra nazismen under 2. verdenskrig. Og det kostet livet til 27 millioner sovjetborgere. Men selvfølgelig, det var ikke bare russere, men det er ikke tvil om at liksom, Russland, den russiske motstanden, var kjernen i den sovjetiske kampen mot fascismen. Så man har grunnlag for å si at vi og resten av Europa faktisk står i en enorm gjeld til Russland og russere. Men, og det er jo også slik at Nord-Norge, Finnmark, høsten 1944 ble befridd av sovjetiske soldater. Men altså,
vi har jo ikke noe liksom, frigjøringssenter for å hylle Sovjet-armeen. Altså, det er jo like stor grunn til at vi skulle ha et frigjøringssenter som at vi skal ha et holocaust-senter. Vi kunne for eksempel ha et frigjøringssenter i Finnmark, men altså, det er jo liksom fullstendig utelukket. Man kunne jo tenke seg at norske skoleelever liksom ble busset til Sankt Petersburg, altså tidligere Leningrad, og fikk høre om den 900 dagers lange beleiringen av Leningrad som bilde da på sovjetfolkets enorme oppoffrelser for å nedkjempe fascismen, slik at vi selv skulle bli frie. Og med liksom, tanke på liksom, spenningene vi i dag har mellom de vestlige landene og Russland, så er det i høyeste grad grunn til at man kanskje burde få i gang den type bussreiser for skoleungdom. Men det er selvfølgelig også fullstendig utelukket. Og i vår tid så er det jo liksom en kampanje for at liksom, representanter for russiske myndigheter ikke skal få delta ved 80-årsjubileet for frigjøringen av Finnmark det kommende jubileet høsten 2024. Men altså, jeg mener at liksom, når vi ser på alt dette, så må vi jo spørre, hvem er det som har behov eller krav på vår støtte og beskyttelse? Er det de norske jødene, eller er det russere bosatt i Norge og deres barn og øvrige familiemedlemmer? Takk for oppmerksomheten.